Eventyr med vennskap, hovedporten. Full fart fra dagen gryr, med smil fra snille kjæledyr. Velkommen til Snuteby. Snuteby, historier med Palace Pets. Et fingerbøl med solsikkefrø og en... du store min, det var fuglefrøoppskriften min. Hvor la jeg kunngjøringen da? Jeg trodde jeg la den her. Og isene, I dag er det tutu utrolig parade. Alle deltakerne må bruke en tutu som fremhever noe som gjør dem utrolige. Men hvordan vet jeg hva som gjør meg utrolig? Så tudelu, lag en tutu. Kanskje det står noe i boken min? Hvordan man plystrer mens man går på skøyter? Nei. Hvordan man går på skøyter mens man plystrer? Nei. Kom igjen, vi begynner. Det sto ikke noe om hva som gjør meg utrolig. Kanskje Tinka kan hjelpe meg? Jeg mangler bare én ting til kaketuten. Unnskyld, Tinka, men hvordan visste du hva du er utrolig? Enkelt. Jeg visste jeg kunne gjøre dette. Så fantastisk. Kanskje jeg også er utrolig med kaker? Hva synes du? Kaker er visst ikke greia mi. Men jeg elsker bollehatten din. Den vil passe perfekt til kaketutuen din. Du har rett! Takk, Perla! Jeg har alltid visst at jeg er utrolig god til å være glamorøs. Nei! Det er ikke sant! Jeg har mistet en ørering! Ta det med ro, ballerina. Jeg har nese for øreringer. Glamorøse tutuantrekket komplett! Jeg blir aldri utrolig glamorøs som ballerina. Jeg har designet en myk, drømmerisk tutu, for jeg har vært en blundeekspert helt siden jeg var en liten kattunge. Oi! Den blir kjempepen når den er ferdig, Nusse. Nusse? Du er utrolig til å sove. Takk, Perla. Bare fortsett, så fullfører jeg tutuen din. Ja vel. Dette blir kjempegøy. På plass, Palace Pets. Beklager, Perla, men du kan ikke delta uten en tutu. Men hadde det ikke vært for Perla, hadde jeg ikke hatt den pene hatten. Og hadde det ikke vært for Perla, hadde ikke jeg funnet øreringen. Og hadde det ikke vært for Perla, så hadde ikke tutuen min blitt ferdig en gang. Vi må hjelpe henne. Men jeg kan ikke være med i paraden. Jeg vet ikke hva som gjør meg utrolig. Men det gjør vi! Det er en vennskapstutu. For du er en helt utrolig venn. Den er tutu utrolig. La tutu utrolig paraden begynne. Tusen takk, alle sammen.